Herren være vid tykkum. Og let om okkur öll bia. Herra var god, miskun samme fægir, tu som trøstar i okkara. Trøsta og styrk tu vi høyla i andatunum, öll hei som syrja. Vek opp gjørst og okkara, så at vi du livande trygg søkja alla hjelp og trøst at her, tu som i omsorgantunne skapar ljós og myskre og liv og ideia. Gjev okna seta alla vevn okkara, øyna til nøye tøyna og fyrirkjeving, syndana vi sine tøynun, Jesus Kristi. Og ta i dæver for at hatla, og luftsølen setur, ver tu ta tja okkon vi tøynun ljøse, så at deians myrskur ikkje reier okkon, men at vi med suttja himmelen åpnan, og fære hiane og i frie. Ta bia vid ødlo i vårs Herra Jesu navne, han som vi tær liver og rævur og i øynløyga høyla i andans, og en sannor god om altor og æver atlar. Og let om okkur høyra Guds års vittnesbord om Guds varvarslo og i luivi og deia, og gjeva det så i Jesu navne. Så la jeg skriver evangelisteren Matteus. Men etter kvilodegen, ta i tåg at Luisa og fyrsta deg i vikene kom og Maria Magdalena og hin Maria ut at hitja etter grøvene. Og så ta var landskjolte Michel, tog at angel herrans kom av himle og stod fram og velte støynen fra og sette seg av han. Angelen tog til måls og sier vi kvinnerna, tid mia ikkje riast. Du er void at det etter Jesus i hinnom krossfestet ditt løyda, han ikkje her, du han risen opp, som han har sagt. Kom her og suttje stegen her som Herren la. Og skundet dykkon, og ferdig å si læresveien hans herra, han risen opp fra deion, og skundet dykkon, og han risen opp fra deion, og så han fer undan dykkon til Galileo. Her skulle tid suttje han. Så jeg har sagt det kon til. Og let om okkon i alidja han som herre i vår deion og livande, gjorde okkara kristne trygg. Vi er nokta djevelen og atlar gjerningar hans og atlan ætbor hans. Vi tryggva av god feir in allvalda, skapara himmens og gjerar, og av Jesus Krist, Guds øynbarnas son, var han herra, som gyten av høylavan anda. Båren i høy med Marie og Møy, punslaver under Pontiuset, Pilatuset, krossfester, deier og gjeravur, nyer færen til heljar, tria dagen stegen opp fra deion, færen til himmels, sidande vi høgre hånd Guds færsins allvalda, henne kjemra døma, livande og deg. Og høylegan anda, og en høyleie allmenna kyrstjo, samfella tar og høylavo, fyrirgjeving syndana, opprørst ligamsens og luiv om altor og æver.
nøye være viktigon, og frigjør fra gode fægevaren og Herren Jesus Kristi. Vi savnast og i det til gjerrerfer, som vi gjerra kvarja fer, ta øyne av okkara, kære og tekur, sitt sørsta fet av livsløgene. Og i det vi savna børena tja Atla Jensen, som andaist lenga frutja det, 2. april, 24 år gammal. Påskabåskaperen hangur lukka som enn og i luftene. Og tog det òsne høskande at vi i det minna kvann annan av det som kristna tryggven lever av. Løyve, vånene og kærleikane. Lenge frutja det var en lakno det var ta Jesus av krossen kjendes i ansamatlan, men i samme andadråtte fyrigav og fullgjørd. Men lenge frutja det var ikke enden, hva seg og i løtene kunne tidsjast som deien vann. At han var lenge frutja det kom påska morgon, så vi kunne trykva at løyve og vånen og kærløkjen sterkare enn deien. Jesus røys opp og får undan læresvønnen atter til Galilea, til Løyve, til gjerande stegin, og tog kunne vi trykva at av øysene her vid møtene. Og tog vanlige. Og i kærløkene mellom mennesker, og i vånene som foreldre djeva tar av bøttene at livet på, og i trunnet at løyve løyve verst. Lenge frutja davur Georges stod i år òsne en lakna davur tjatikkum. Kara, Andrase, Kristino og Gudny. Tja sviarbøtnen, tja Atla, Abba og Lengabba-bøtnen, systrun, vinon og familju. Nu Atle så brottliga andaist. Men òsne fyrir tikkun skal båskapren om Guds varvarslo og i løyve og deia ljóa. Og det gjør han med landa så vekkust og i fyrsta salme vid sunko og i åren tja Michael Ritche her han sier «Tu filtra meg vilt, ta og sløkna i skal. Tu gavs meg til et lyfte, ta styrke meg vel. Ja, arene spurte, tu gavs dette svær, ver trykker, vera skal verjan tja ter. Og et lyfte som vi begge kunne live og dødja på, og finna trøstøy, ta vi syrja. Atle Jensen var fødtur i Kvøyvøk 21. juli 1913. Han var sonur Christian Jensen i Kvøyvøk og Johanno som var født Haraldsen, 8 år Eldevøk, og som var lærerinda i Kvøyvøk. Atle var nast yngstur av 4 syskjon. Eldre systrarna Hannelisa og Asa. Og yngsta systeren var Helena, som vann lukkelige døye øynens 3 år gammel ta Atle var 6 år. År blivo. Ikke sett av sorgene, etla missen, etla at ha liv som livet var. Og ta meste han lutla dronjen harst og fyllte honom alt livet. Og ta vært i øsne av tøtninge fyrir han og fyrir ånder vi at lutla Helena nu har finnet en vekra grøv når jo Kvøyvøk og navn er skrivet av gravsteinen. Og en hatt var etter en sløyfa bonden om sorgene og skulderkjenslene som Atle bær visser tjøkken liv. Badna skek var skjønner sløytan og i Kvøyvøk, men flyttet til havnar vi familien i Bygva som 20 år gammal. Vi tjei til nekv når i Kvøyvøk og gledde seg å komme til Abban. Her kjente han seg begge Hordan og Satan, og Abban dodde så vel at her var han visser alle stedene, og halde noen til alt det handelige som han var så donalige til. Som helt ung gjør oss Atle og Johanna Helena, kallet Hannelena, gå og de giftost og i havner kyrkjø den 20. april og i 6 år. Hannelena var 8 av Glivron,
av Lenganese og var døtter Napoleon og Sofie Jakobsen. Den etter Brittleipe fører de broarfer til Ånglands, og her var de jo i godt halvt år, og bo til en siste handelen som tar bo i Birmingham. Atle og Helena fikk 4 barn, Kara, Andras, Kristine og Gudny. Jeg har finnet fortalt at Atle har alltid finnes ved biler, og han begynte langt som smådranger når jeg kvøyvig at skru på bilen til dekkene Christian Christiansen. Og som helt unger og i Holtrus, får han også i lærer til Wenzel Petersen. Så han får han lære til maskinmøstere. Han tok første parten i Førjen, og annan og 3 parten av ubyggvinsene tok han i 6-8 av maskinmøsterskolen i Kjøpmannhavn. Dette var hansara fag. Han var maskinmøster om en hals, og var han også formøver i maskinmøsterfellene i 22 år. Og som onker har haft av året, han gjør det faget til en stat. Atle gjør høyt opp i starve som stjåre av bilettliten. Bilettliten var stående under John Trus, og ta begynte jeg Atle også her. Og hjemme under Ritje høyde tilbøyer sinene Kari og Andras og et lyde sovekammer. Og Kari har grøtt fra at inne i et sånn lytla rommen stod øsene og et skrivebord, og hver hettar skrivebord, bilettelit. Her kom køyrelærere og bilsølomenn og andre at ordne sine papirer. Sammen vi handelen og skapte Atle til bøttene, og godt og trygt hjem å vekse opp i. Først under Ritje og så igjen i Fakroløy. Han var en god pape, så god viktigere, og han var så god vi mammotikkere. Han var en håpløser romantiker, har de sagt. Og var han også forelsket vår holdt til det sørste. Og til ånden løgnet at han tog i øsene tog, harstod på han ta Hannelena ikke kunne bygge hjemme langer. Og kærløg han til appabøttene, og lenge appabøttene, og til han i rikvevis. Minnene om han og gau og kær. Og til det var selv sett år og hvordan store pastor han var, at det er oppvøkstre, hvordan han gauer han var ved ikke nødt, og hvordan stort litt det var å komme av Vitsa og Kvøyvøk. Det her var råkast, og her var det gau nattsøvner som appen fann opp på. Og det minnast med til en annen jævlabojen i Kjattlaren, affæra Søyaberg, utflukter vi heimagjørt om skipen, og så framveges, og så framveges. Minnene mange, og de gau, og i saknen de tykkere av gøyma og hjertan. Og som pape var Atle en omsorgende fotler, hjelpsammer, følsammer og dominerande med oss. Alltid ser man vi handelen til røyere at hjelpe, og i oppvokste, vi utbygging, og ta tid, sette opp bygg og finke opp bøtten. Det som ser mest igjen i Jøknon, alt livet var hans viljestyrst. Han sa evner at røysa seg aftur, ta han fall. Han var en kjempare som døde å navigere i livet. Skapande og sluttligere, handalier og aktiver, innovativer og idérøyger, og innanfor sitt fag tog seg han ved myndeløyga og seriøsitet, og flere minnes det vi var totten, fer og fersla som han heier i utvarsmål. Og som stjåre av billetlig var han også virken i norrlandsk samstarve, og var vel lytter av starvsfelavn rundt omkring. Han heier nekvjøten og hjelten, og omframstarve av billetlig heier han maskinmarsjerafellet, maskinskola, ferslånevn, slopp, rotary, hiastøyre, sei og kvøyvøyg og imest anna.
Og som jeg har finnes fortalt, men kan være han trøtter og måtte legge seg opp av loftet i sønnsjene og i 30 minutter, og så ned under at det fotler av orsko. Atle var stjåret av bildet litt noen i høyde 36 år, fra 3 til 96. Det var hans hjertabad, som han sa veksa til og mennast, flyta i egnan bostad og høyvuksvennen, som lunnar var lagt under til og i det. Han sa at det av bildet litt noen finko en broan enda, men et liv av liv alltid en holdt, mer enn støvomyndene. Og det som for tikkum på har vi av tøytning i livet sammen med papadikkere sånn jeg vannet. Av høylen hoa bygde han opp, med visionerer og akryden, og nekv godt stender etter han enn. Og i 1996 flott og Atle og Hannelena når til Kvivugar av bygva, og i huset som vi nevnt heimanverst Haverskær, og her har han jo også haft mengar gode løter sammen med Abbasunnen. Da får han inn av strendur at arbeide, og ta dem til noen vel og fikk han nekv god samband her inne. Atle har jo visst i arbeidsliv helt til han gjørdes 45 år gammal, men for det så hjalp han til her han kom til, og han helt havan til dømes og Kvivuk sammen med Hannelen og Vekorvær haven og at lyda. Heimanverst Haverskær og kyrkjetøyer og hus og samme grannaleie i Kvivuk, og videre kyrkjetøyer gledes gåa granna okkara atla. Alt er hjelpsammer, pratingarsammer og fyrekommande at møta. Atle nå færen. Han har et hendingarukt liv, og sier fra spennende og slåbrådende hendingom helt til det sørste. Han fyllte nekv i tikkara livet, og tog verur sakneren og tomrum i etter han østene størst. Han færen, men tid øya minnene, kærløygan, søvurnar og opplevingene saman vi honom. Og i tøymon han enn nærværende saman vi tikkun. Nekvero som nu syrja Atle færen. Og i sorgende sier evangeliet okkon til mia ikkje reast. Kristus risen opp fra deion, og så han for undantikkun. Her skulle tid sutja han. Da kvinnorna kom ut av grøven av påskamorgon, ta sier du her. Og i det som vi og sauna, tog vi det var mist, kunne vi bære kjenslo av hvordan det her høtte det, av vi til grøvene, til skyldene var stegen. Det kom ut her, vi tar av matløse, vånløse, men så at støyneren var utlagt fra grøvene, og grøven var tom. Og angelen sier til ham at Jesus var risen opp fra deg. Det brøtte alt. Begge for kvinnorna ta, og for jokken ødel. Vånløse møtte glede og vån, og til sjå og påska undre god til å give jokken alt for jokken. Det var fyllt der av kristne og vånene, og til tro at det var satt. Jeg såleis elsker god heimen, at han gav sånn inn øynborna, og let han ryse opp av 3 deg, så at vi ikke skulle være fengt av degene. Etter lenge frutja det kom påska morgon, etter degen held livet av og god. Det mester at ta videre og nøyt å slippe livet og ta videre og nøyt å slippe hver øren, så halda okkon enn Guds livande hender. Lät okkon si Atle Jensen farvel, vi årene fra hese gamle kristne sikning. Djupor frier berest her og i alt og skåt. Djupor frier berest her og i streimande låte. Djupor frier berest her
fra tog kvirr og gjør. Djupur friur berest her fra skuinandi himnastjötnum. Djupur friur berest her fra fria skinen og gåa. Guds sikning være tuin og røynest her. Amen. Og nu får Ken Jones at framføre et lær for dere.
Miskun samme fægir, takk fyrir luive, to gafstokkon, vi glede og sorg. Minn okkon av at to vi deia og opprørst sonartunns, hevur bori allar lujingar okkara, og tidsi alla nei okkara av te. Endur nu okkon og livande vøvn, trosta og styrk til tei som nu hava mist, og sida vi sorg og sakne. Omgyrt hei vi tuinon kærløyga, og djev taimon vi takk at minnast farnar deier. Djev taimon a kvila og utrunni av, at tu skapar ljós, og i myskre og luiv av deia. Styrk okkon öll i vøvneni at tu vil føra öll tuine heim og himmelska rujtje tukt, at lova og takka ter allar æver. Amen. Vekna til æverande skal du ber til kun öllon en hjertans tøkk som kommet her i det at fylltja atla til grevar. Og en tøkk for sunda samkjenslo og vinnerlig og kveitjandi år hesar dianar som farner Og alle bøyen til Erve som av Hotell Brantan, at han har gjerreferna, og møveløyde øysene at færa bøynt til Erve nå etter tjenestene her i kyrkjene. Vi synger nå den sørste salmen, og det gjør vi med vid standa, og bererne stilla seg vid kystene, og så under sørste verset verur kistan båren ut.